Så sa han liksom om Eminem, han bare sånn, han satt og skrev hele tiden, uansett, satt han og skrev. Eminem? Eminem, altså. Ja, ja. Jeg kaller han Eminem. Eminem? Eminem. Ja, altså. Hørte forresten på podcasten Tuesdays with Stories, og de var sånn Martian Matters, for de snakket om alliterasjon i navn, ja. Og hvilken kjendis som hadde samme navn, samme forbokstav i begge navnene. Ja. Så kom de til Martian Matters. Eminem. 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 Er det derfor han heter Eminem? Holy shit. Er det derfor? Og har ikke du skjønt det heller? Nei, jeg har faen. Jeg er tulling. Jeg er idiot, Kristoffer. Jeg vet ingenting. Nei, ja, det var ikke sånn at jeg catchet det med en gang. Nei, men jeg visste jo at Eminem, eller Eminem, eller hva faen er det nå? Ingen selte litt på det navnet i det hele tatt. Faen, det var jævlig fett å lære. Faen, det var kutt. Dette var fett. Jeg blir veldig glad når jeg lærer nye ting. Dette gleder jeg. Visste du om Brødrene Dahl? Hva med de? Altså Gaus, Roms og Brumunddal. Ja, ingen forhold til de. Å nei, du er for en annen generasjon. Nei, det var jo liksom barne-TV når jeg var liten, og så begynte jeg å bli voksen. Da var vi sånn 18-19, og så var det sånn Gaus, Brommen og Roms. Det er jo veldig rare fornavn da. Mm. Og så bare sånn, det er jo Gausdal, Brommendal, Romsdal. Det er jo for det. Det er jo Roms, det er jo daler i Norge. Romsdal, ja. Brommendal. Nå skjønner jeg. Ja. Så det er derfor okay. De har de der rare. Som ja, var sånn, det tydeligste ordspillet i historien. Ok, liksom. Ja, vet du hva? Men så mye. Jeg vet ikke om Brødrene Dahl at jeg kan ta den der. Du, faen, nå lærer jeg. Faen, jeg kom her i Skamfras for å lære.